Like ved kanskje Vestfolds flotteste badestrand, Ringshaustranda, ligger det nå en svært pen leilighet for salg. Mistelteinveien 97B ligger i et barnevennlig og solrikt område på Ringshau, og inneholder blant annet lys og trivelig stue med utgang til balkong og terrasse. Tidsriktig og moderne kjøkken med alt av hvitevarer integrert, et flislagt bad med varmekabler i gulv, og to lyse og trivelige soverom. Beliggenheten er svært barnevennlig, og det er kort vei til skole, barnehage, ungdomsskole og flotte turområder. Er du interessert i Mistelteinveien 97B? Ta kontakt med Rita Gjersjø på telefon 958-55-718 eller send en e-post til rita.gjersjoe@dnbeiendom.no.